Her i denne gården på Tøyen i Oslo ble Øystein Aarseth drept natt til 10. august i fjor. Den såkalte greven er tiltalt for drapet sammen med en 22 år gammel mann fra Trøndelag. Greven, som skal være sentral i satanistmiljøet i Norge, er også tiltalt for 4 kirkebranner. Rettssaken i dag ble utsatt en uke fordi grevens forsvarer, høyesterettsadvokat Tor Erling Staff, er sykemeldt. Saken kommer dermed opp i Erkivating lagmannsrett mandag 25. april. Retten brukte store deler av dagen til å behandle et krav om at første lagmann Agnes Nygaard Haug måtte fratre som rettens administrator. Tor Erling Staff hevdet at Nygaard Haug var inhabil fordi hun i en samtale med en journalist fra TV 2 skulle ha gitt uttrykk for en negativ holdning til greven. Journalisten mente dermed at greven ikke var sikret en rettferdig behandling i retten, og gikk til Staff med opplysningene. Lagmannsretten slo imidlertid fast at Nygaard Haug ikke var inhabil, og hun tok igjen sete som rettens administrator. Videre forhandlinger ble det likevel ikke på grunn av Staffs sykemelding. Mannsrett i Oslo i dag at det var han som drepte Øystein Aarseth i august i fjor. Han svarte imidlertid ikke skyldig på spørsmålet om drapet var overlagt, det vil si planlagt. I det nye Oslo tinghus rådde det nærmest kaotiske tilstander da dørene til rettssal 227 åpnet i dag tidlig. Interessen kring rettssaken mot Varg Vikernes, tidligere kallet greven, er like stor som tiltalelista er lang. En rekke innbrudd og tyveri, 5 kirkebranner og viktigast, drapet på Øystein Aarseth 10. august i fjor. Forsvarer Tor Erling Staff vil få mange og store utfordringer de 3 kommende vekene. I sin forklaring til retten i dag sa Vikernes at han ble provosert av Aarseth i en krangel drapsnatta, og at han for å forsvare seg drepte han med en kniv han hadde i støvelen. Dette var aldri planlagt, sa han. Det ble funnet 23 knivstikk i Aarseth, 16 av dem i ryggen. Men senere fikk aktor Bjørn Soknes med sine spørsmål fram den djupe og langvarige konflikten mellom Aarseth og Vikernes. Han var en kommunist som ville ha et raseblandingsrike, sa Vikernes om Aarseth. Selv ville han ha et norsk, vakkert rike, forklarte han. Med nazikors på genseren vendte Vikernes seg av og til smilende direkte til folk i salen og ga seg et innblikk i et ekstremt tankeliv. Medan vi andre har en jødisk moral og vil leve i fred, forklarte han juryen, har han selv en germansk syke og ønsker å dø i krig. Han tror på den sterkeste sin rett, og Aarseth var ikke sterk nok. Staff måtte av og til stagge Vikernes i sin aggressive misjonering i rettssalen, før Vikernes igjen ble ført tilbake til sitt liv i varetekten. Påtalemakten har kallet inn 32 vitner i saken. I Johannesburg i Sør-Afrika til 10. august i fjor. Greven tok på seg all skyld for drapet, men han sa seg ikke skyldig i overlagt drap. Den 22 år gamle mannen som var sammen med han da drapet skjedde, var ikke innblandet i drapet, sa greven. Han har ikke villet forklare seg for politiet, men i Eidsivating lagmannsrett la den såkalte greven alle kort på bordet. Han innrømmet at det var han som drepte 25 år gamle Øystein Aarseth med over 20 knivstikk. Greven sa at drapet ikke var overlagt, slik tiltalen går ut på. Han sa også at den 22 år gamle medtiltalte ikke hadde noe med drapet å gjøre. Det var natt til 10. august i fjor drapet skjedde. Greven forklarte i retten at han og den medtiltalte reiste fra Bergen for å treffe Aarseth og gjøre en del æren i Oslo. De oppsøkte Aarseths leilighet på Tøyen. Det oppsto en krangel på grunn av en platekontrakt, og Aarseth angrep og truet meg. Derfor trakk jeg kniven, sa greven i retten. Det er stor interesse for rettssaken i Eidsivating, og det er lange køer utenfor rettslokalet. Alle som skal inn må gjennom en sikkerhetskontroll. Publikum får høre en 21-åring som virker selvsikker og til tider arrogant. Greven fortalte at han var nazist og rasist, og at han har norsk moral og en germansk syke. Kristne folk ønsker å leve i fred. Jeg ønsker å dø i krig. Det er mer gjevt, sa greven på spørsmål om sitt livs. Aktor i saken, statsadvokat Bjørn Soknes, lurte på om greven har noen følelser i forbindelse med drapet. Svaret han fikk var at å henge seg opp i en annen manns død er forkastelig. Aarseth er død. Jeg lever. Ferdig med det, sa greven. Den første uken skal drapsdelen av tiltalen behandles. Deretter skal de andre tiltalepunktene, blant annet kirkebrannene, behandles.
Greven er tiltalt for å ha satt fyr på 4 kirker, men sier han ikke er skyldig i disse tiltalepunktene. Og denne rettssaken har ført til frykt for nye kirkebranner, og sikringstiltaket er skjerpet kring om i landet. Revheim kirke i Stavanger ble påtent for 2 år siden. Der er et vaktselskap sett inn, i tillegg til at politiet har øket patrulleringen. Riksantikvaren har sendt brev til alle kirkelyene i landet og be om skjerpet vakthold under rettssaken. Så til reaksjonene på innsparingene i Oslo i dag, at var han som drepte Øystein Aarseth i august i fjor. Han svarte imidlertid ikke skyldig på spørsmålet om drapet var overlagt, det vil si planlagt. I det nye Oslo tinghus råder det nærmest kaotiske tilstander da dørene til rettssal 227 åpnet i dag tidlig. Interessen kring rettssaken mot Varg Vikernes, tidligere kallet Greven, er like stor som tiltalelista er lang. En rekke innbrudd og tyveri, 5 kirkebranner og viktigast, drapet på Øystein Aarseth 10. august i fjor. Forsvarer Tor Erlingstad vil få mange og store utfordringer de 3 kommende vekene. I sin forklaring til retten i dag sa Vikernes at han ble provosert av Aarseth i en krangel drapsnatta, og at han for å forsvare seg drepte han med en kniv han hadde i støvelen. Dette var aldri planlagt, sa han. Det ble funnet 23 knivstikk i Aarseth, 16 av dem i ryggen. Men senere fikk aktor Bjørn Soknes med sine spørsmål fram den djupe og langvarige konflikten mellom Aarseth og Vikernes. Han var en kommunist som ville ha et raseblandingsrike, sa Vikernes om Aarseth. Selv ville han ha et norsk, vakkert rike, forklarte han. Med nazikors på genseren vendte Vikernes seg av og til smilende direkte til folk i salen og ga seg et innblikk i et ekstremt tankeliv. Medan vi andre har en jødisk moral og vil leve i fred, forklarte han juryen, har han selv en germansk syke og ønsker å dø i krig. Han tror på den sterkeste sin rett, og Aarseth var ikke sterk nok. Staff måtte av og til stagge Vikernes i sin aggressive misjonering i rettssalen, før Vikernes igjen ble ført tilbake til sitt liv i varetekt. Påtalemakten har kallet inn 32 vitner i saken. Det medtiltalt. Saken tok en uventet vending i dag. En skeptisk aktor Bjørn Soknes hørte i går på Varg Vikernes i fortelling om en nattlig biltur til Oslo, bare for å overlevere en kontrakt og hente plate. Det var det eneste grunnene til at Vikernes og en 22-årig trønder den 9. august i fjor la i vei mot Oslo og Tøyengata. Og det var bare en tilfeldig krangel som førte til et ungt menneske sin død. Det var her i trappoppgangen at Øystein Aarseth ble drept med 23 knivstikk av Varg Vikernes, som forklarte i retten i går at han stakk for å forsvare seg. Ja, nærmest i affekt, og at det aldri var planlagt. Men i dag gikk Vikernes sin 22-årige kamerat og medtiltalte i vitneboksa, og da ble historien en helt annen. 22-åringen fortalte om hvordan alt var planlagt dagen før. Om hvordan de to sammen med en tredje kamerat legde videoer de alt kjente innholdet av før de dro. Og at kameraten skulle bruke Vikernes sitt minibankkort i Bergen drapsnatta, alt for å sikre alibi. Selv sa han at han var djupt deprimert og ikke brydde seg stort om det som hendte. Han risikerer strengere straff med å legge disse kortene på bordet. Men som han sa til retten i dag, å komme i fengsel er det beste som har hendt meg. Jeg hevder en 22 år gammel mann at drapet på Øystein Aarseth var planlagt. 22-åringen er tiltalt for å være med på drapet. I går sa Greven at drapet ikke var planlagt. Det er med vitneforklaringer i dag. Flere av vitnene fortalte at maktkamp om hvem som skulle være leder i black metal-miljøet kunne være et motiv for drapet. Platebutikken Helvete i Oslo. Her jobbet Øystein Aarseth om dagen. Her sov han om natten. Her bodde han i en periode. Butikken var også et slags samlingssted for black metal-miljøet i Oslo. En medeier i butikken forklarte seg for lagretten i dag. Han forklarte om de okkulte undertonene i miljøet, om det å spille roller som onde personer, om et skuespill som ble mer og mer virkelig. Og han fortalte at Aarseth hadde fått tak i splinter fra en hodeskalle. Disse ble delt ut til de personene Aarseth satte mest pris på. Personene som gikk under navnet «Den innerste sorte sirkel». Vitnet fortalte at 22-åringen som er medtiltalt for drapet på Aarseth en gang kom til Helvete med en pose. I plastposen lå det flere menneskeknokler. I butikken fantes også en hodeskalle som skal ha kommet fra Colombia.
For første gang kom altså retten inn på de okkulte sidene av saken. En ung jente fra Sverige som hadde god kontakt med det norske black metal-miljøet forklarte seg. Øystein og Greven ble mer og mer uvenner. Det ble til slutt en kamp om hvem som skulle være lederen i miljøet, forklarte hun, og sa at Greven var misunnelig på Årseths posisjon i miljøet. Det er nok motivet for drapet, sa hun i retten. Det svenske vittnet fortalte også at Årseth hadde ringt henne og sagt: «Noe kommer til å skje, enten kommer jeg til å gjøre noe, eller så gjør Greven noe.» Årseth ble drept få dager etterpå. Saken fortsetter i morgen. Den tiltalte Varg Vikernes erklærte seg ikke skyldig i å ha tent på flere kirker. En sommernatt for to år siden brant Fantoft kirke ned til grunnen. Tap av den rundt 800 år gamle stavkirken sjokkerte, men datoen merket man seg ikke med umiddelbart. Det skjedde den 6.6. Planen var at brannen skulle starte klokken 6 om morgenen. Tallene er selve symbolet på Antikrist. Dette budskapet kom Varg Vikernes med i et intervju. I retten i dag avviste han alt om djeveldyrking og satanisme som bløff og oppspinn. Et skuespill iscenesatt for å gi PR til sin egen plate. Men overfor lagmannsretten innrømte han at det sorte miljøet visste at noe skulle skje junidagen for to år siden. «Dere kristnet Norge med sverd. Vi vil gjøre det hedenske igjen med flammer og maskingevær», sa Greven i retten. Selv om han nektet straffskyld for fire kirkebranner og et forsøk på brannstiftelse, mener han at det vil være en fordel å bli funnet skyldig. Det vil gi miljøet og musikken blest, sier han. Som 21-åringen er tiltalt for, som behandlet av retten. Men Greven nekter for at det er han som står bak disse brannene. «Det vil jeg ikke si, det husker jeg ikke, det vil jeg ikke uttale meg om.» Dette var svar som gikk igjen da Greven i dag forklarte seg om de fire kirkebrannene han er tiltalt for. Greven mente det var bra at folk i miljøet rundt ham var tøffe nok til å sette fyr på kirkene. «Dere kristnet Norge med sverd, da kan vi gjøre det hedenske igjen med flammer og maskingevær», forklarte Greven i retten. Han sa han var klar over at kirkene skulle brennes, men nekter for å ha tent på. Grevens problem er at det møter flere vitner i retten som hevder at han har vært med på alle fire. Greven innrømmet i lagmannsretten i dag at han var inne i Skjold kirke den natten den brant ned. Men han ville ikke svare på spørsmålet fra aktor om han visste hvem som hadde tent på kirkene. «Men det er ufattelig tåpelig at jeg i det hele tatt er tiltalt for kirkebrannene», sa Greven. Også at Greven ikke hadde nedsett medvit i tida da lovbrotet skjedde. Aktor og statsadvokat Bjørn Soknes ba i si prosedyre om at juryen kjenner Greven skyldig i overlagt drap og fire kirkebranner. I Eidsivating lagmannsrett i dag, da rettspsykiaterne kom med si vurdering. De har lest dokumenter om Greven, de har lyttet og tenkt. I dag sto de i vitneboksen og ga sin vurdering til retten. Carl Evert Hornemann er rettspsykiater. Han har vurdert om Greven er sinnssyk. Sammen med sin kollega Reidar Larsen har han kommet fram til denne konklusjonen. «Vi har ikke funnet positive holdepunkter for sinnssykdom. Greven hadde heller ikke nedsatt bevissthet da han drepte Årseth. Dette betyr at Greven er strafferettslig tilregnelig. Blir han kjent skyldig i overlagt drap og fire kirkebranner, risikerer han 21 års fengsel.» I sin eksaminasjon av Hornemann gikk Grevens advokat Thor Erling Staff så langt at rettens administrator brøt ham av to ganger. «Det vi er vitne til nå er forsvarerens forsøk på å trekke rettspsykiaterens konklusjon i tvil», sa administrator. Aktor statsadvokat Bjørn Soknes gjorde ferdig sin prosedyre i dag. Ut fra de tiltaltes forklaringer og vitneforklaringer må de kjennes skyldige i overlagt drap, sa han. Soknes ba også juryen om å kjenne Greven skyldig i fire kirkebranner, et kirkebrandforsøk, seks innbrudd og tyveri av sprengstoff. I august i fjor. Vikernes ble også kjent skyldig i tre tilfeller av kirkebranner, men juryen sa nei på spørsmålet om han hadde tent på Fantoft stavkirke. Rettsforhandlingene fortsetter fredag med straffeutmålingen. Det gamle medtiltalte fra Trondheim, kjent skyldig i overlagt drap i Eidsivating lagmannsrett i dag. Vikernes ble også funnet skyldig i tre tilfeller av kirkebranner. I dag fikk han kjennelsen. Skyldig i overlagt drap på kameraten Øystein Årseth. Skyldig i å ha antent Holmenkollen kapell i Oslo. Skjold kirke i Rogaland. Åsane kirke og brannforsøk på Storetveit kirke, begge i Bergen. Men juryen fant ikke bevis for at musikeren Varg Vikernes sto bak brannherjingen av Fantoft stavkirke natt til 6. juni 1992. Forsvarerne har hele tiden ment at Vikernes var sinnssyk da han utførte drapet.
Det trodde hverken jury eller de sakkyndige på. Det betyr at Vikernes risikerer å få 21 års fengsel. Like mange år som han har levd til nå. Og fredag tar lagmannsretten stilling til straffeutmålingen. Av den strengeste straff for drapet på Øystein Aarseth og tre kirkebranner. Kald og uberørt, i alle fall tilsynelatende. Greven satt seg for siste gang ned i rettssal 227. Denne gangen for å få forkynt straffutmålinga fra lagmann Agnes Nygaard Haug. Varg Vikernes, født 11.2.73, dømmes til en straff av fengsel i 21 år. I greven sin reaksjon etter dommen var det få spor av anger eller nederlag. Men bak forsøket på arrogante smil mot pressebenken, lå det kan hende ei erkjenning av nettopp dette. Lagmann Nygaard Haug la vekt på ideologien og miljøet greven representerte i grunnlaget for straffutmålinga. Han knytter en del av sin ideologi til gammel norrøn mytologi, og sier at han er sønn av, eller i alle fall stammer fra, Odin og Heimdal. Dette reagerte forsvarer Staff på. Det vanlige er å gå på handlingen og noe omkring den. Men her tar man jo uttalelse på uttalelse på uttalelse, hva vedkommende står bak. Det allmenn preventive er nettopp av hensyn til andre enn de domfelte. Men en spesiell advarsel til et spesielt miljø. Jeg kan gjerne kalle det. Politiet i... Branner og tyveri. Den 22 år gamle medtiltalte fikk 8 år for medvirkning til drapet på Øystein Aarseth i Oslo i fjor høst. Foran en fullsatt rettssal forkynte førstelagmannen dommen. Til en straff av fengsel i 21 år. I begrunnelsen for dommen sa lagmannen at retten ikke fant formildende omstendigheter for greven, og at drapet ble gjennomført på en særdeles grusom måte. Retten hadde også vanskeligheter med å forstå motivet for drapet på Øystein Aarseth, men valgte likevel lovens strengeste straff. Nå får litt inntrykk av et meget betydelig markeringsbehov fra en domstolsside i forhold til både en tiltalt og kanskje et miljø. Da. Mener du da at din klient har blitt syndebukk for et helt miljø? Når de gir 21 år og han er frifunnet for eksempel for Fantoft Stavkirke, så melder du å tenke seg ganske hurtig. Den medtiltalte 22-åringen fikk 8 års fengsel. Lagrettens mindretall ville gi lovens minimumstraff for medvirkning til overlagt drap på 6 år, men flertallet bestemte at det ble opptatt ved Åmot kapell sør for Vikersund i natt. Ingen er foreløpig siktet i saken, men lokalbefolkningen er ikke i tvil om at satanister står bak forsøket. Det var Åmot kapell i sentrum av Åmot i Modum som ble forsøkt påtent i natt. En tilfeldig forbipasserende oppdaget røyklukt ved kapellet og alarmerte politiet. På kirkegården var et 20-talls gravstøtte veltet og blomsterpotter ødelagt. Og folk i Åmot kom i dag strømmende til kirkegården og kapellet for å se på ødeleggelsene. Og de er ikke i tvil om hvem som står bak ugjerningen. Vi synes det er helt fryktelig. Det kan ikke bli verre. Vi hadde aldri trodd de skulle komme hit da. De har jo byholdt på så mange andre steder. Så brenner kjelker og litt av hvert. Hvem som kommer hit, mener du? Ja, disse vandalene, satanistene, er det vel nærmeste. Fryktelig grei. Kriminalpolitiet i Oslo bistår nå lensmannskontoret i Modum med etterforskningen. Tre Kripos-etterforskere arbeidet i dag med å samle spor på åstedet. Foreløpig er ingen arrestert. Vi fikk melding ved 7-tida på morgenen i dag at det har vært en brann i kapellet her. Og vi kommer til stedet her sånn, så viser seg da at det har vært et innbrudd, og at det har vært en brann ved altertavla inne i kapellet. Og i Gol i Hallingdal er en mann arrestert for å ha forsøkt å tenne på en kirke i Gol sentrum. Kirken, som er en kopi av en gammel stavkirke, er under bygging og ble påført mindre skader. Altertavlen fra 1906 ble totalskadd i brannen som slokket av seg selv. 20-25 gravstøtter lå veltet utenfor kapellet da politiet kom til stedet. Tre etterforskere fra Kripos kom i løpet av dagen til Modum for å bistå etterforskningen i saken. År gammel og fra Bergen. Inntil ungdomsskolealder var han klassens beste elev, godt likt av lærere og venner, beskrevet som en varm og vennlig gutt.
Svært musikalsk ifølge moren, som også har beskrevet hans nære forhold til sin lille datter. Men unggutten Christian forandret seg, ble opptatt av black metal musikk og okkultisme, tok navnet Varg. Siden er hans historie kjent. Nå skal han sone 21 år i fengsel. Moren var hjemme under forklaringen til Varg Vikernes, eller Christian, som hun døpte han. For han ville ikke at mamma skulle høre hans forklaring, og det var som oftest han, den yngste i familien, som fikk viljen sin. 46-åringen har nå permisjon fra jobben, for hun sliter med tankene hvordan kunne hennes sønn bli drapsmann. Jeg stiller meg jo stadig vekk 1000 millioner spørsmål om hvordan dette kunne skje, og hvorfor det ikke var noe tegn på at han var kommet inn på en kriminell bane. Når ante du første gang at det var noe galt? Da han ble fengslet for kirkebrannene. Det var jo første tegn, og jeg fikk helt sjokk. Jeg drømte ikke om han hadde holdt på med noe slikt, og trodde det var feil. Hun stolte på sønnen, selv om han i et intervju med Bergens Tidende like før sa han hadde satt fyr på Fantoft stavkirke. Det verste det gjelder, men jeg har jo hatt så god kontakt med han, og selv om han var flyttet ut herfra, så var han jo hjemme annen hver dag. De neste 10 årene må hun besøke ham i fengselet. Jeg ble fryktelig fortvilet. Jeg syntes det at han fikk maksimumstraff var veldig tungt. Samtidig som jeg så det fra samfunnets side, nødvendigheten av å markere. Vi ville jo ikke ha slikt i samfunnet vårt, hverken jeg eller andre. Hvilke tanker har du gjort deg i ettertid? Nei, jeg stiller meg jo fremdeles 1 million spørsmål på hvordan dette kunne skje, og hvordan han har kunnet begå disse kriminelle handlingene uten at vi har skjønt noen ting. Føler du at det er noe du burde gjort annerledes? Ja, det har jeg selvfølgelig også tenkt på, tenker jeg også på. Men jeg synes vi har hele tiden synes jeg har gjort hva vi har kunnet for å få han til å innse at han må gå på skole, for eksempel. Og jeg ringte og maste for å få han på kurs, for han stadig vekk fikk beskjed om at han ikke var kommet med. Og fikk da spørsmål om han var kriminell eller narkoman eller noe. Og da han ikke var det, så sa de at de måtte ta de først. At det rett og slett ikke var ille nok? Det var jo ikke noen problemer med han. På den tiden annet enn at han ikke ville gå på skole og ikke hadde noe jobb. Han har jo ikke vært kriminell tidligere. Hvilke råd vil du gi til andre foreldre? Selv i mitt tilfelle så vil jeg jo si dette at de får så mye imot samfunnet og system og negative tanker. Er vel noe som bør få oss til å reagere. Varg Vikernes ønsker å sone straffen i hjembyen Bergen. Drept i trappoppgangen mellom første og annen etasje. Han ble funnet av en nabo kl. 5 i dag morges. 25-åringen var da påført flere dype knivstikk. Vi vet at avdøde var i live kl. 12 i natt da han snakket med sine foreldre i telefonen. Og vi vet at naboer har hørt ganske mye bråk i trappoppgangen cirka kl. 3 i natt. Mannen som ble funnet drept i dag morges er Øystein Aarseth, en kjent person i det lille satanistmiljøet i Norge. Aarseth drev den satanistpregede platebutikken Helvete i Oslo. Butikken ble lagt ned for en stund siden, men Aarseth solgte blant annet platen til den kirkebrannsiktede greven fra Bergen. I forbindelse med denne saken ble platebutikken ransaket av politiet, som beslagla flere gjenstander. Spesielt gå inn i dette miljøet som jo har vært rimelig turbulent nå de siste måneden. Ja, nå vil jeg understreke at det finnes ingen opplysninger så langt som sier at gjerningsmannen eller gjerningsmennene er fra dette miljøet. Men det er klart at i likhet med dette miljøet så vil vi også undersøke andre steder som man kan ha tilknytning. Da Aarseth sto frem i media tidligere i år, tilbakeviste han en sammenheng mellom satanister og kirkebranner. I hele dag har politiet jobbet med å sikre spor på åstedet, men så langt står etterforskerne på bar. I Oslo
Dette er bare en av flere oppgift om den svenske black metal-musikken. Flere personer er avhørt av politiet. I tvil om at bakgrunnen for drapet er satanisme og dødsdyrkelse. Allerede i et intervju med Radio 1 for ett år siden fryktet Øystein Aarseth at noe alvorlig kunne skje. Det er en stor styrke i Norge. Og selv om vi ikke har noe direkte befattning med aksjoner, så er det så faktisk stort sirkel, og folk kommer til å merke mer av det vårt. Er det noe som folk har grunn til å frykte? Ja. På hvilken måte da? Det skal vi ikke si for mye om, men ting kommer til å skje. Ifølge kilder i miljøet finnes det i dag om lag 2000 dødsdyrkere i Norge. Vennene til den avdøde sørger over tapet av sin kamerat og sverger hevn. Sjokkert. Jeg kunne egentlig ikke fatte hvordan jeg kunne gå til med han. Det, han skulle bli oppført for sånt. Det er uforståelig. Stemningen er det at de som hadde gjort det, den kan man si jævlig tynt om. Folk tror det er en lek, sant? Men det er ikke en lek. Det er nettopp det er så jævlig heavy, altså, du vet ikke. Det er snakk om en religion som er stikk motsatt av kristendommen, sånn. Man kan si, å fy faen, så jævlig barnslig. Så barnslig, ikke sant? Kjærestav på sånne ting, kjære på masse, ikke sant? Opplegg hos det rarmen min. Jeg har jo arv på hele kroppen min, sånn. Folk vil, det er barnslig. Det er ikke barnslig, liksom, fordi det. De lever for det. Greven, som politiet nå har siktet for drap eller medvirkning til drap på Øystein Aarseth i Oslo. To av grevens kamerater er også siktet i saken. En for drap eller medvirkning, og en annen for å ha avgitt falsk forklaring. Politiet mener å ha funnet tekniske bevis og andre holdepunkter for at greven og kameraten står bak drapet i Tøyengata i Oslo 10. august. Etter å ha avgjort et hundretals personer slo politiet til i Bergen sentrum ved ett-tiden i natt. Kameratgjengen hadde vært på utestedet Exodus. De ble arrestert på åpen gate uten dramatikk. I hele dag har de siktede sittet på Bergen politikammer. Er bevismaterialet så godt at du regner med at saken er som godt som oppklart? Nei, det har jeg ingen kommentar til. Altså, vi har lagt frem det vi har for Bergen politikammer. Påtalemyndigheten der har tatt ut en pågripelsesordre. Og vil nå ta stilling til, etter avhørene, hva som skal skje videre. Og hvis det bestemmes, så vil det da bli fremstilt for varetektsfengsling. Greven og minst de tre ble arrestert i Bergen i natt og blir fremstilt for varetektsfengsling i morgen. Den ene av de to som er siktet for drapet skal være den såkalte greven, som tidligere er siktet for kirkebranner. Det er 10 dager siden Øystein Aarseth ble funnet drept i denne bygården på Tøyen. Aarseth ble funnet i trappoppgangen med flere dype knivstikk i kroppen. På et tidlig tidspunkt i etterforskningen antok politiet at Aarseth kjente drapsmannen. En eller flere personer ble nemlig sluppet inn i leiligheten hans sent om kvelden. Med utgangspunkt i den nå nedlagte musikkbutikken Helvete som Aarseth drev, begynte politiet å jobbe mot det meget spesielle black metal-miljøet. Og i natt ble 3 personer pågrepet i forbindelse med drapet. Tekniske undersøkelser sammenholdt med vitneforklaringer gjorde etter hvert at vi antok at kanskje det kunne ligge en løsning her i Bergen, og i hvert fall har vi kommet så langt nå at påtalemyndigheten har sagt at det er skjellig grunn til mistanke. Her på Bergen politikammer har de 3 sittet i hele dag. En er siktet for å ha gitt falsk forklaring til politiet. De 2 andre er siktet for drap og medvirkning til drap. En av disse 2 er musikeren Greven. Greven har 4 utgivelser bak seg. Han er siktet for å ha tatt fyr på Åsane kirke og Fantoft statskirke. Han har tidligere blitt intervjuet om dette i Bergens Tidende. Senest tirsdag i denne uken ble Greven intervjuet i Dagbladet. Han fortalte da at han følte seg forfulgt av politiet i forbindelse med drapet på Aarseth. Tor Erling Staff, som er Grevens forsvarer, sier til Dagsrevyen at Greven ikke har forklart seg til politiet ennå. Han er rolig og fattet og benekter at han har noe med drapet å gjøre, sier Staff. Heller ikke de 2 andre har tilstått. Ja, det har jeg ingen kommentar til. Som jeg sa, så vil jeg ikke kommentere noe i forbindelse med avhør. Hvilket motiv som ligger bak
drapet på Årseth vil politiet ikke ut med. Det er imidlertid klart at de siktede blir sendt til Oslo i løpet av kvelden. Ja, når avhørene nå avsluttet her i Bergen, så vil disse avhørene bli fremlagt da for fungerende kriminalsjef her i Bergen, som tar stilling til det rent påpåvdessige. Dersom han beslutter at pågripelsen skal opprettholdes, så vil vi sannsynligvis på et eller annet tidspunkt transportere den eller de det blir aktuelt til Oslo, hvor det da blir en fremstilling i Oslo forrestrett i morgen. Omkring alle kirkebrannene. Etter at den såkalte greven og hans kamerat ble fengslet for drapet på Øystein Årseth i Oslo, har politiet fått nye opplysninger. Grevens kamerat skal i politiavhøret ha forklart at hans ledestjerne skal ha tent på minst tre kirker. Opplysningen er så interessant at seks etterforskere fra Oslo nå har stasjonert seg i Bergen for å samle alle trådene. Politiavdelingssjef Magne Eilertsen vil i ettermiddag ikke si noe om status i etterforskningen. Men det er klart at politiet nå mener å ha vesentlig bedre grunnlag for sitt arbeid. Politiets problem hittil har vært å skaffe beviser for at greven virkelig står bak en del av kirkebrannene. Greven vil også bli konfrontert med et uoppklart drap i løpet av kort tid. Magne Andreasen ble funnet knivdrept på Lillehammer for et år siden. Greven skrøt i et avisintervju over at han visste hvem morderen var. Nå skal han igjen konfronteres med sine uttalelser. 4 år gamle samvirkelagsbestyreren. Politiet mener drap i Jordparken skjedde i affekt. Etter det TV 2 forstår gjorde avdøde seksuelle tilnærmelser overfor 19-åringen, som reagerte med et voldsomt raseri. 19-åringen tilhører satanistmiljøet og er i omgangskretsen til den såkalte greven. Nye opplysninger fra miljøet førte politiet på sporet, og i dag ble han varetektsfengslet i 8 uker. Han tilsto til sin forsvarer, som ikke ble overrasket. Jeg snakket jo med ham første gang lenge på lørdag, og snakket også med ham i går. Og jeg fikk jo følelsen av at han satt inne med informasjon, men han trengte vel noen tenketid på det. Lillehammeringen er også siktet for å ha tent på Holmenkollen kapell for et år siden, men dette nekter han for. Og nok en kirkebrann kan nå bli oppklart. En annen 19-åring fra satanistmiljøet rundt greven ble i dag fengslet i 2 uker. Han er siktet for å ha tent på Hauketo kirke i Oslo den 3. oktober i fjor. Mannen nekter for å stå bak denne brannen. Magne Andreasen funnet død med 25 knivstikk i kroppen. Mandag morgen 24. august i fjor. På nøyaktig det samme tidspunktet som like blir fraktet fra åstedet, prøver brannvesenet i Oslo å slukke restene etter en annen alvorlig forbrytelse. Brannen på Holmenkollen kapell. Til synlatende 2 separate nyheter mandag morgen 24. august 1992. Nå mener politiet noe annet. Bak lukkede dører i Oslo forhørsrett i dag blir en 19 år gammel gutt fra Lillehammer, kjent som Bad Faust i satanistmiljøet, varetektsfengslet i 8 uker med brev- og besøksforbud. Tiltalt for mordet på Magne Andreasen og nedbrenningen av Holmenkollen kapell. Minutter før denne fremstillingen legger 19-åringen kortene på bordet overfor sin forsvar. Da jeg kom ned til besøksrommet til han nå, så kom erkjennelsen meget umiddelbart. Mordet skal ha skjedd i affekt. Motivet ønsker ikke Hestes å gå nærmere inn på. Politiet har tidligere uttalt at den avdødes homofile legning kan ha vært et motiv. Når det gjelder brannen på Holmenkollen kapell, nekter tiltalte enhver tilknytning. 19-åringen var godt kjent i satanistmiljøet. Han skal blant annet ha spilt sammen med Øystein Årseth, som ble funnet drept her på Tøyen i Oslo for 3 uker siden. Jeg kan ikke se noen sammenheng mellom drapet på Magne Andreasen og drapet på Årseth, og ellers den virksomhet som muligens har vært utøvet av denne bevegelsen som vi har vært knyttet til. Ja. Er politiet enig med Hysnes for dette? Så langt har vi i hvert fall ikke grunn til å være uenige med ham. I rettssalen ved siden av sitter en annen 19-åring, som også er kjent i satanistmiljøet. Også han varetektsfengsles i dag for en kirkebrann. Påtenningen av Hauketo kirke oktober. Holmenkollen kapell i Oslo. Den siktede tilhører satanistmiljøet i Oslo og Bergen. Allerede før retten ble satt i Oslo tinghus i dag,
hadde 19-åringen fortalt sin forsvarer, høyesterettsadvokat Olav Hestenes, at det var han som hadde drept Magne Andreassen på Lillehammer i fjor. Forhørsretten brukte 20 minutter bak lukkede dører på å varetektsfengsle gutten for 8 uker med brev og besøksforbud. Siktelsen lyder på forsettlig drap. Min klient har da på forhånd nå nede i kjelleren før rettsmøtet gått til tilståelse av at det er han som har drept Magne Andreassen i Lillehammer. Han har da bekreftet dette i rettsmøtet, men har villet gi sin forklaring og detaljene omkring drapet i politiforklaring og for den etterforsker som har hatt avhørene hittil. Han erkjenner da det faktiske forhold, og for meg påberoper han seg jo at dette var et affektdrap, et impulsdrap, såpass mye må jeg kunne si, og det vil han forklare seg nærmere om for politiet. 19-åringen er i tillegg også siktet for å stå bak brannen på Holmenkoll kapell. Senere på dagen ble en annen 19-åring varetektsfengslet for 2 uker, siktet for å ha tent på Hauketo kirke i fjor. Gutten nekter for å stå bak denne kirkebrannen. Det er grunn til å tro at satanistbevegelsen i Oslo og Bergen er på bristepunktet. Politiet spravender nå dette miljøet. Hittil har politiet siktet 4 satanister for henholdsvis drap, medvirkning til drap og kirkebranner. Selv om de 4 tilhører samme miljø, er det foreløpig ikke sammenheng mellom sakene. Jeg kan ikke se noen sammenheng mellom drapet på Magne Andreassen og drapet på Aarseth og ellers den virksomhet som muligens har vært utøvet av denne bevegelsen som... Unnesen av august vært unngått. Spørsmålet stilles av flere sentrale etterforskere ved Bergen politikammer. De mener at de på mange måter kom til bunns i satanistmiljøet i forbindelse med etterforskningen av kirkebrannene, men at de ikke ble tatt alvorlig av politimester Rolf B. Wegner. Nå må vi reise spørsmålet meget grundig alvorlig om det bak disse brannene ligger noe annet enn enkeltstående tilfeller. Vi må se om det er et mønster i dette. Det var Wegner som i romjul i fjor tok initiativet til en samordning av all etterforskning av kirkebrannene. Flere etterforskere hevder overfor TV 2 at de raskt så en sammenheng mellom brannene, men at de likevel ikke fikk ressurser til den nødvendige etterforskning. Ingen av etterforskerne vil stå frem med sin kritikk, men de viser til at den såkalte greven lot seg intervjue i Bergens Tidende så tidlig som i januar i år. Han fortalte at han sto bak flere kirkebranner. I tillegg sa han at han visste hvem som hadde drept Magne Andreassen på Lillehammer. Wegner fikk en grundig rapport fra etterforskerne om kirkebrannene, men rapporten ble liggende i over 2 måneder på hans bord. Deretter konkluderte politimesteren med at rapporten ikke var god nok. Det endte med at saken ble overlatt til Oslo politikammer. Etter drapet på Øystein Aarseth er tilståelsene kommet på løpende bånd. På alvor. Politimester i Bergen, Rolf B. Wegner, hvorfor har dere ikke tatt satanistmiljøet på alvor tidligere? Jo, vi har tatt det miljøet på alvor, og den kritikken vi hørte, den er etter min oppfatning fullstendig grunnløs. Skal jeg kommentere det litt nærmere? Vi gikk løs på å analysere samtlige kirkebranner for å finne fellestrekk, et oppdrag fra Riksadvokaten. Jeg fikk på mitt bord en rapport etter en tid. Den var etter mitt skjønn i og for seg ganske god, men ikke god nok. Spesielt var analysene litt for svake. Den rapporten ble ikke liggende på mitt bord, mer enn høyst nødvendig. Tvert imot så gjennomførte vi et grundig arbeidsmøte med etterforskerne. Dernest fikk jeg en ny rapport på mitt bord, bearbeidet, forbedret, som var meget god etter vårt beskjedne skjønn. Den rapporten fikk jeg i slutten av april, og i begynnelsen av mai ble den sendt til Riksadvokaten med politikammerets tilråding. Men hvorfor er etterforskerne da misfornøyde? Det må du spørre dem om. Jeg er meget overrasket over den kritikken som disse ikke navngitte etterforskerne skal ha kommet med. Hvorfor har etterforskningen nå blitt overført til Oslo? Det var etter råd fra Bergen politikammer, der vi har gjort vår del av jobben, konstatert likhetstrekk mellom brannene, så fant vi ut at her er det grunnlag for en sentralisert etterforskning, og vi foreslo for Riksadvokaten at dette burde finne sted ved enten kriminalpolitisentralen i Oslo, eller ved Oslo politikammer, og ikke ved Bergen politikammer, på grunn av
våre begrensede ressurser her i Bergen. Ja, er det så vanskelig å etterforske dette miljøet? Det er meget tidkrevende, arbeidskrevende, ressurskrevende. Og med de begrensede ressurser vi har, og med de vesentlige større som er i Oslo, så fant vi det mest forsvarlig at Oslo satt med etterforskningsledelsen, men Bergen politikammer deltar hele tiden aktivt som en viktig samarbeidspartner. I Oslo har vi med oss Jone Salomonsen. Du er teolog. Har du inntrykk av at politiet har gått grundig nok inn i satanistmiljøen? Ja, det er jo veldig vanskelig for meg å uttale meg om. Men det er klart det er en veldig fremmed ting at sånne miljøer virkelig er så seriøse. Altså at de symbolene og de tingene som de sier virkelig har, at de omsetter det i handling og i praksis. Så på en måte kan jeg forstå en reservasjon i forhold til å ta det så alvorlig. På en annen side så er jo det veldig leit at det ikke har skjedd da. Du har blant annet studert nyreligiøse grupper i USA. Er satanisme en religion i frammarsj? Nei, det vil jeg ikke si. Jeg vil også stille et spørsmålstegn om satanisme er en religion. Så han blir jo snakket veldig mye om satanisme her hjemme. Men satanisme er veldig mange forskjellige ting. Og det er et fenomen som dukket opp først og fremst på 60-tallet som en ateistisk bevegelse som dyrker, altså som på en måte er en sånn konsekvent ideologi for dette samfunnet som setter egoet i sentrum og dyrker det jordiske livet, det materielle, og søker å tilfredsstille eget begjær og søker et lystig liv. Og under denne satanismen så finnes det et underlandskap delvis av voksne, pengesterke, dekadente miljøer som bruker satanisme som rituell symbolikk rundt sine mer eller mindre kanskje kriminelle handlinger. Og så finnes det et musikkmiljø som jeg ikke vil kalle for et religiøst miljø som også bruker satanistisk symbolikk. Og så finnes det et ungdomsmiljø, kanskje i tilknytning særlig da, til dette musikkmiljøet, som er fascinert av denne symbolikken. Men å kalle det en religiøs bevegelse, det er jeg veldig skeptisk til. Ja, vil du heller kalle det en kriminell bevegelse? Altså, disse handlingene som vi nå snakker om, mord og trusler og så videre, kirkebønene, de er jo rene kriminelle handlinger, har jo ingenting med religion å gjøre. Ja, bruker kriminelle folk religiøse eller antireligiøse symboler for å dekke over egentlig kriminell virksomhet? Altså, det finnes kristne og buddhister og folk med mange forskjellige trosretninger som utfører kriminelle handlinger, og sånn sett er det viktig å skille. Men når satanismen er så spesiell, så er det fordi at den som ideologi står i motsetning til alt det vi verdsetter i dette landet. Når en ungdom tyr til en sånn ideologi som representerer for han da tydeligvis, sånn som har kommet fram en del avisskriverier, hat og aggresjon og destruksjon og omsnøring av verdier og så videre, så hjelper det å ty til sånne sterke symboler kanskje for å utføre ting som en sånn ungdom vanligvis ikke ville turt å gjøre. Rolf Bevegner, er dette renspikka organisert kriminalitet som har et dekke, et ferniss av satanisme eller en slags antireligion? Etter mitt skjønn så er det ideologi og kriminalitet som er vevet inn i hverandre. Det som er politiets område her er jo kriminaliteten. Og i det øyeblikk vi fikk berettiget og klar og dokumenterbar mistanke om at her var det alvorlig kriminalitet, så gikk vi inn i bildet. Og for oss så er det grunn ikke så avgjørende interessant om det er en ideologi eller om det er en religion. For oss er det viktig at det er kriminalitet som vi skal angripe effektivt. Men dere må vel ha litt greie på denne ideologien for å forstå hvordan dette miljøet fungerer? Det er nødvendig bakgrunnskunnskap. Og i de analysearbeidene vi gjennomførte, så vi også hen på bakgrunnen, miljøet, egenarten, ideologien i det hele. Jone Salomonsen, det er stort sett menn som er satanister. Er det en mannskultur? Ja, i høyeste grad det er en mannsbevegelse. Og den er også sånn ideologi. En reaksjonær bevegelse, i den graden er organisert, så er den hierarkisk, med veldig strenge regler for opptak, videre hierarkier. Ja, hva mener du med hierarkisk? Det vil si at den er lederbasert, og at den har, hvertfall, altså det jeg kjente fra USA, så er den det.
og at den har opptakskriterier og så videre, og den har en rekke sånne sirkler som er inni hverandre, og straffemetoder og så videre. Så, det, men den er helt klart en mannsbevegelse. Det har vært snakket om at det holdes messe med nakne kvinner som altere, og at det er også religiøse orger som er en del av disse ritene som pågår i satanistmiljøet. Er dette riktig? Ja, altså nå må vi skille altså, mellom det som er å bruke satanistiske symboler, som kanskje dette ungdomsmiljøet gjør i Bergen, og det som er en satanistisk virksomhet, altså satanistiske ritualer. De behøver ikke være kriminelle. Men i det som er de satanistiske ritualene, så er det riktig at de har en naken kvinne på alteret. Og det er igjen et uttrykk for at de bruker da kvinner som objekter, men de pusher jo også av sine egne grenser for å gjøre det som er det mest utenkelig grove som de kan komme på i sin fantasi, og det er da en naken kvinne på et alter. Blir ungdom forført inn i disse satanistiske miljøene? Det synes jeg er et litt sånn enkelt spørsmål, fordi at ungdom er jo ikke noen uskyldige vesener som sitter et eller annet sted, og så kommer det noen og skal ha dem ut på livet, og det kan enten være til det gode eller til det onde. Så ungdom har en basis i et miljø, i et hjem, i en skole, i en hel kultur. Og det er mange grunner til at ungdom velger som de gjør. Og da synes jeg det er interessant at dette nettopp skjer på Sørlandet og Vestlandet, hvor en pietistisk variant av kristen religion står veldig sterkt. Og at kanskje foreldre og skole burde gå seg selv etter i sømmene. Jeg vil tro at mange av disse ungdommene kanskje har ganske tøffe problemer, og at de velger en så ekstrem ideologi for å vise sin motstand og aggresjon. Rolf Wegner, nå har du funnet dynamitt hos en av satanistene i Bergen. Er det tegn som tyder på at dette ligner på terrorisme? Ja, nå skal ikke jeg kommentere de konkrete sakene, men for politiet er det viktig å se dette problemet fra flere synsvinkler. Det er både konkrete straffbare forhold som må etterforskes, men det er også et kriminelt miljø som må kartlegges. Men som en tredje innfallsvinkel, så må man være klar over at politiet må kontrollere dette miljøet mer offensivt, etter hvert som vi avdekker forhold. Og når vi da konstaterer at her skjer det drap, her skjer det ødeleggelse av uerstattelige kulturelle verdier, og det konstateres oppbevaring av dynamitt, da får det hele også et preg av terror, som etter min mening i alle fall gjør det berettiget at politiet reiser spørsmålet om det satanistiske miljøet også bør interessere overvåkningspolitiet. Ja, mener du at overvåkningspolitiet burde ha gått inn allerede? Det har jeg ikke sagt, jeg har bare sagt som så. Slik som sakene eller problemene generelt i satanistmiljøet avdekker seg, så er det berettiget at politiet reiser det spørsmålet. Men er det ikke slik at politiet kommer bakpå hele tiden? Altså det skjer nye ting i samfunnet, men så er ikke politiet offensiv nok til å avdekke tingene før det kriminelle tilstanden oppstår? Det er ikke min oppfatning. Svært meget av det politiet har gjort av initiativ både i Bergen og i Oslo og i andre steder, det kommer ikke i media neste dag. Jeg sitter igjen med det inntrykk at politiet helt klart er på offensiven. Men vi må hele tiden følge rettssamfunnets spilleregler. Vi kan ikke aksjonere uten å ha konkret dokumenterbar mistanke og så videre. Nei, men du kan vel overvåke uten å ha konkret mistanke? Det finnes spilleregler også på det området. Så vårt problem, eller vår oppgave, det er både å respektere disse spillereglene og samtidig være offensive og i forkant av utviklingen. Ja, da tror jeg vår tid er ute. Rolf Wegner, takk til deg, og takk til Jone Salmonsen i Oslo. Det var PS for i dag. Vi er tilbake i morgen. Takk for nå.